samme fart som meg, dere. Så løser det seg. Og det er ikke som en bil som girer opp, utan det er on eller off. Det er bam! Det blir et rykk i når de starter. Sen när man kommer till lång uppförsbacke, hundarna gör alltid sitt de gör alltid sitt bästa. Och är det någon hund att de går sakta in uppförsbacke, då är det för att de är varm eller trött eller någonting. Så jag brukar aldrig ropa på dem, alltså mana på. Så det bästa är om man är alldeles tyst. Ja. Tänk att se någon som är. Vi kan prata med varandra och så där. Svinging og sånn, er det noe å jobbe med kroppen? Ja, man, det her styrer, gjør man... Og du bare styrer sånn, jo. Så du trenger ikke å bruke Nei. Kroppen. Men litt grann sånn hagleknekk i... Altså, ikke sånn altså, for da velger du på den der. Du må ha litt grann... Hagleknekk. Ja, hagleknekken. Ja. Må jeg glemme. Ja, om det er noen, en del hunder setter seg på baken når de skal skite, de nyper fast dem, de roper stanna, for, så de ikke driver opp baktassene, for de andre drar jo den hunden de ikke drar. Ja. En del springer og skiter, plopp kommer, ja. De skiter rundt og da er det bra å ha glasøgene. Ja. Plus, og det er det som kan skape mest problem for oss. Hvis et span stopper, ikke sant, og så glemmer den bak der å følge med, og så kjører rett inn i spanet foran. Ja, det man kan gjøre, hvis man rekker da, og de som faktisk har to armer, de kan rekke opp en arm og si stopp. Ja. De som har bare en arm, de kan legge ut et bein. Ja, men skrik! Da, bruker det vi har. Ja, ja, ja. Da er du en bak, så kan du rekke opp halva. Ja, det går da. Ja, og så ropa ja. Høyt, stopp. Ja. Ja, og sen er det bra, men den som kommer bakom skal ikke ha sine ledarhundar. Närmast här någonstans. En kanotlängd kan man säga.